Takk for at du følger OSCE's arbeid. Hvert år så utarbeider vi en handlingsplan med ulike mål for arbeidet. Og nå vil vi gjerne presentere deg for et par av disse målene. Kjernen av det vi driver med er jo evangelisering. Da får vi fortsette med ukentlig evangelisering i Askim i Oslo. I Oslo vil vi også doble frekvensen og ha to evangeliseringsøkter i løpet av uka. Vi fortsetter også med evangelisering i Sandefjord. Der er vi så heldige i løpet av året at vår evangelist Kenneth Rosenblad har gått inn i en 20% stilling, så han vil også øke frekvensen i Sandefjord. Så vet vi at høsten er moden, men arbeiderne få. Derfor har vi også satt oss som mål om enda flere arbeidere i OAC. En ny deltidsevangelist, en ny fulltidsevangelist og to nye tilknyttede evangelister i løpet av året. Og for to år siden så begynte vi med teamture, og derfor så har vi også et mål på handlingsplanen her om å få til minst 4 teamture i 2024. En teamture med OSCE, det er der for eksempel 3 eller 5 eller 10 evangelister, som drar ut til en menighet. Vanligvis så er det fredag til søndag, hvor vi da for eksempel har ungdomsmøtet fredag, et kurs i evangelisering på lørdag formiddagen, og noe evangelisering ute om ettermiddagen. Og søndag, ja, der deltar vi gjerne med forkynnelsen på gudstjenesten og søndagsskolen. Som sagt har vi mål om å få til minst 4 av disse teamturene dette året, så hvis du og din menighet skulle ha lyst på besøk, ja, der er det bare å ta kontakt. Så ser vi også gang på gang at noe av det viktigste vi gjør for å utruste kristne i å dele evangeliet, det er vårt sommerarrangement Reach the City Oslo. Her samles vi en uke for evangelisering, for fellesskap og undervisning. Og derfor har vi også satt oss et mål om enda flere deltakere dette året, og håper å få 52 mennesker med oss. I 2020, altså for 4 år siden, der lyktes det å starte opp en OSCE-avdeling i Sverige, hvilket vi er veldig takknemlige for. Året etter så satte vi oss et nytt, dristigt mål om å starte arbeidet opp i Polen før 2025. Så det betyr at dette året så skulle vi gjerne ha funnet rett mann i Polen. Det er et dristigt mål, men vi har vært i Polen flere ganger de siste par årene og skal på flere ture igjen dette året, hvor vi prøver å bygge opp et nettverk, og så ber vi masse om at Gud vil sende rett person til å starte opp arbeidet i Polen. Og som Hartvig nevner, så er jo dette et dristig mål. Derfor håper vi også at du vil være med og sammen med oss og be for disse målene. Ikke for at våre mål skal komme gjennom, men for at Gud skal få ære, at enda flere kan få høre evangeliet i 2024.